bør komme oss til episode 5, men det to ting som vi trenger. Vi trenger en sufarm, og vi trenger en kufarm. Og det her forresten kua med Barrett. Så rett ved hovedet så har vi en stor øy som passer perfekt til en sufarm. Men, jeg synes at jeg er alt for en tunne. God damn, bro. Derfor så min store plan å lage to nye øyer rundt hovedet. Men for at vi skal lage to nye øyer, så trenger vi sinnssykt mye stein. Og det har vi ikke. Så derfor så trenger vi en kobbelsignalator. Så det her blir planen. Jeg tar også fjerne trærne som der, og så tar jeg også fjerne det huset der, og så leveler jeg ut den nøya her, og så lager jeg en cobblestone-generator på nøya her. For på høyre siden så har vi selvfølgelig vårt lumberjack-hus, og det ble jeg fantastisk fornøyd med. Så derfor så må vi ta også kjøre på med også å ha en cobblestone-generator på den siden her. Hva i alle dager, hvor skal du den? Så da har vi fjernet masse trær, vi har fjernet et stort hus, vi har fjernet masse gress, vi har da tettet den lille ravinen som var rett bak her nå, og den seriøst stappfull med masse dyr. Jeg skal ta og så kjøre på med å bygge cobblestone-generatoren nå. Kjøre på i alle fall på med en kiste, kan selvfølgelig ta også å være en barrel, kanskje bytte ut til det, siden jeg synes at det ser litt mer finere ut til det bygget her. Og her skal det være helt plain, Bruce Log. Vi skal ta og så fortsette med cobblestone her nå, stairs på den siden her. Og vi mangler et skilt selvfølgelig, for det skal stoppe vannet som vi har her. Sånn, der, og på de stairsen her skal jeg da ta plass til vann. Og du er sikker på hvorfor i alle dager har jeg den der. Det er fordi, I'm gonna show you, putte lava her nå. For det som skjer når du tar og så miner dere her, så tar det lengre tid for pickaxen å mine loggen som er bak der, altså treet som er bak der. Klarer ikke å mine den siste blokken igjen, det går så fort. Så jeg arbeider jo og står på å bygge som en helt om dagen og som en helt på natta. Nå er det natt, og jeg er endelig ferdig med å konstruere dette byggverket som jeg har rett bak her nå. Min kjære cobblestone-generator, den kommer utrolig godt med. Men hva om vi slår opp en supersmelter på siden her? Det tror jeg har vært dritnice. Så farmen er jo egentlig ganske simpelt. Vi starter med kiste her nå, og så kjører vi den opp med... Skal vi se nå? 1, 2, 3, 4, 5... Jeg må bare være sikker på at jeg har noen coppers, for at 11... Er det jeg har. That's it. Jeg har ikke noe mer. Jeg har én ironingot igjen, og det er det siste som jeg har. Og det som er så skummelt, jeg vet ikke om jeg har nok. Og så var Herian på toppen. Ikke sant? Og da har vi én hopper igjen. Ok, jeg tror i alle fall det her skal gå fint. Skal se, var ikke det sånn da? Og så var det sånn, tenker jeg. Og så var det å fjerne dem her. Var ikke det her som er riktig da? Jeg mener i alle fall det her som er riktig. Jeg må bare sjekke, ass. Jeg må bare sikre. Det er så lenge siden jeg har laget den her. Jeg husker jo ikke, vet du. Sånn. Denne skal være en lenger, så jeg gjorde vel egentlig, for så vidt egentlig en feil der. Eller jeg gjorde vel egentlig riktig, men at det var feil der for... Nei, ok, nei, men det går fint det der. Og så skal det være en lever, der. Aha. Jeg krysser fingrene, altså, seriøst for at det her er riktig. Altså, seriøst, jeg kødde ikke. Og så prøver vi igjen. Og da fungerer den. Nydelig. Ah, det er konger her. Den ultimate testen, den skal skje. Øverst her nå, så starter vi selvfølgelig med masse cobblestone. Den fylles inn. Der starter vi med masse walkwood planks. Let's go. Ja, alle sammen starter unntatt en. Hvorfor? Åh, det var en rail. Da skjønner jeg hvorfor du ikke startet, for rail kan man ikke selvfølgelig smelte. Og da kommer alle dem der inn, og så går de rette, og der! Hey, det fungerer! Nydelig! Ah, det er nice, altså! Det er faktisk sykt nice! Så da er vårt mesterverk. Vi har da cobblestone-generatoren, vi har da supersmelteren i ett, noe som er fantastisk. Så da skal jeg ta og begynne på å designe på det her. Og da kjører jeg på enkelt og greit med å først ta og så noe harde designet her, og så skal jeg ta og lage en liten frame. Det er faktisk det enkleste. Først ta og så lag designet, og så tar du også framen din og designet akkurat sånn som du ønsker etterpå. Jo, hei! Så da er vi tilbake, og byggverket ble sånn som det her til slutt. Jeg har fylt inn litt med litt core sturt, siden jeg synes det passer veldig fint til stilen her. Og så har jeg lagt litt dekorasjoner rundt her, og så selvfølgelig ta med litt mer blomster, og få litt mer detaljer på det. Men vi må jo selvfølgelig ta og kjøre på med å prøve ut det fantastiske supersmelteren. Så på toppen så skal det selvfølgelig være cobblestone, kjøre på med det, og under så skal det da være oak planks. Og så er det bare å trykke på den her, og da let it roll. Og hva skjedde der? Hæ?
Kanskje det er noe. Hvorfor kjører ikke du tilbake? Hæ? Hvorfor kjører ikke du tilbake? Kjør tilbake! Sånn vet du. Da han fiksa. Haha, nydelig. Det som var greia, det var at det går jo selvfølgelig ikke an å ha spruce trapdropper inne der. Det trodde jo selvfølgelig jeg. Så jeg må se om jeg finner en annen løsning, for jeg kan jo selvfølgelig ikke ha tre blokk som ute som er sånn som der. Åh, vent, vi har jo selvfølgelig ikke, vi har jo ikke satt opp greier her. Her må vi ha greier. Prikken over igjen, folkens. Og der, da er vi offisielt ferdig med å gjøre her. Hva skal da så skje å kjøre opp med å ha her? Det er jeg faktisk usikker på, men jeg ønsker at selvfølgelig at vennen her skal stikke ut og så gå ned hit til et eller annet. Hva det kan være, I don't really know, men gjerne la meg vite i kommentarfeltet. Jeg ønsker å si tusen takk for at du har kommet deg så langt inn i videoen. Jeg setter utrolig pris på det. Husk å ta og legge en stor tommel opp videoen hvis du allerede ikke har gjort det, og heller ikke har abonnert, så ta og gjør det med eneste gang. Jeg har jobbet med videoen her før og etter jobb cirka en ukes tid, og så hjelper det også algoritmen litt annet med å få boostet kanalen min hvis du liker videoen og abonnerer på kanalen. Så nå er det på tide å begynne med selve øynene. Jeg har allerede slått opp en vei her nå, hvor jeg skal ha en kufarm eller en søvfarm. Det vet ikke jeg, men det blir i hvert fall en av delene. Og så har jeg slått opp også en del borti her. Her har også vært en tur ned i minesa og funnet litt mer iron, så det står også på smelting. Fantastisk. Og så plantet beetroot her nå, og så skal vi se her nå. Jeg hadde 4 buckets. Jeg har ingen verdens anser på å gå bort av. Men vi starter med delen her, og da tenker jeg bare å ta og så forsterke dem her litt randet. Ikke så veldig mye, men bare litt randet, så jeg kommer meg veldig trygt frem og tilbake, for det er en veldig stor fordel å komme seg frem og tilbake, ass. Dette tenker jeg er et kjempefint startpunkt, på alle fall på starten. Og så her nå, så skal jeg ta og begynne å fylle inn litt randet her nå, på å gjøre den litt randet mer ujevn. Og her, folkens, da tenker jeg at vi har i alle fall første leite av hvordan vi er. Altså, hva er det egentlig som er greia? Har jeg laget en automatisk farm for sånn selvlysende blacksprut, eller? Hva herre er for noe, Kiss? Og de slutter å holde, eller vet du? Jeg skulle vel egentlig kanskje ha brukt cobblestone slabs i stedet for å bruke stairs. Jeg tror det har vært litt smartere. Så da, etter en time, folkens, så ble resultatet sånn som det her. Det ble seriøst, det ble mye lengre enn det jeg virkelig hadde skjedd for meg. Jeg kommer til å ta og gjøre det omvendt, for nå gikk jeg nedover herifra. Men andre kommer til å gå ned, sånn som mange blokker, så i hvert fall kanskje litt mindre. Og så kommer jeg til å bygge meg oppover. Det er også en prosess som er mye mer enkle enn sånn som jeg gjør nå. Så det er på tide å konstruere farmen, og jeg kommer til å kjøre i samme stil som jeg gjorde på farmen. Det er rett og slett for at det er sånn jeg ønsker å kjøre stilen min på M2-en her. Så de er på en måte i samsvar med hovedøya, og det er... Det er det jeg ønsker, det er det jeg går for egentlig, så derfor tar jeg også kjører opp med å begynne bygningen min i alle fall. Skal vi se, begynne i alle fall inn her, og så må jeg selvfølgelig ha work planks. Jeg har ikke sånn voldsom mye akkurat for øyeblikket, så jeg har veldig lyst til å prøve noe som jeg tror kanskje kommer til å være ganske så fett. Kjekk her da, folkens, en stor port, det er også en fantastisk inngang til vår ene farm. Altså, den seriøst, den var dritstilig. Jeg skulle virkelig ønske det kunne vært noe sånn wood-type i stairs og sånn, men i alle fall. Dette var jo dødskult, da. Og da begynner jeg eventyret med å få med de kuene her tilbake, så da skal vi se om jeg finner alle sammen. Kan ikke så sløve deg, vet du. Kom igjen. Jeg skjønner bare at du er en wanderer-trader. Hallo? Hyggelig å se deg. Hva i? Oh-oh. Nei, vi har mistet en ku, folkens. Hei, kompis. Du skylder meg en ku! Ah, se på det her, hæ? Se på det. One big happy family. Så vår første øy er bygd, og det her blir resultatet. Fy flate, hvor jeg digger dette designet her. Og jeg gleder meg utrolig masse til å starte på den nye øya. Og det her synes jeg er veldig, veldig fascinerende. Nå så dere det der akkurat ikke, men jo, dere ser det der. Og så dattene, ja, ikke sant. Åh, det er en i livet. Åh, kom hit da. For det som er greia, i den chunken her, som dere ser her nå, som jeg er akkurat inne i, så er det her en slime chunk. Det fant jeg på en sånn chunk finder, så, som dere ser her. Så kanskje jeg tar også utvidet den her til kanskje en sånn slime farm også. Altså, vi får se, vi får se. Så det som er forskjellen på øya som er bak oss her nå, er at vi bygger den der nedover. Den her skal vi ta og så bygge oppover. Og ja, jeg er på drit på meg, for det her er leke med døden, ass. Så det er noe, men vet du hva, det driter jeg. Jeg er faktisk så sinnssykt gøyre på å se på hvordan resultatet her blir. Og vet du hva, jeg må bare lukke igjen. Jeg lukker seg igjen.
Ok, ja, ja, altså, det blir jo mye bedre for da, what? Ok, det var Totten stykker her, da. For mange, for mange! Nei, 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 nei! Det er for mange, det er for mange! Nei! Jeg er så jævlig dårlig! Nei! Ikke bra, ikke bra, ikke bra, ikke bra, ikke bra. Ah! Steike! Hva som skjer? Øya mi! Ja, ja, folkens. Da hadde jeg bare begynt på nytt, da. Og jeg skal batteria meg låda at jeg skal ikke få lov til å spåne en eneste zombie eller creeper i nærheten av noen plasser der! Klem! Så vi er ferdig med under øya, og jeg vil jo si at den her ble mye mer stilere enn den der. Den var bare tjukk, og det var jo selvfølgelig fet der også. Altså, det var jo stilig, men den der likte jeg mye bedre. Jeg liker mye mer stilen her, for den er mye mer tynnere, og den er mye mer på en måte, mye mer, hva skal jeg si? Jeg synes i alle fall at den er så fet ut, da. Kjeltalekken 1 og Kjeltalekken 2, kom igjen nå. Bli med, bli med inn i fanghjulet. Den er det, og da stenger vi her, vet du. Da stenger vi. Vær så god, sånn, out of frame, på toppen, med en wool, så vi vet at det her er woolfarmen vår. Like, kom igjen da, der da. Nydelig. Og da, folkens, da har vi selvfølgelig kommet til en avslutning med denne episoden her, og fy flate, den har tatt så sinnssykt lang tid å lage, men fy flate, hvor mye jeg har kost meg. Altså, virkelig, jeg kommer til å sette opp en liten iterframe her, tenker jeg, med bare en saks, så at hvis jeg for eksempel glemmer saks, da, når jeg skal ta, og så klipper jeg sånn her nå, så kan jeg ta også alltid ha en her, sånn tilfelle, sånn, altså, en i backup. Det synes jeg er veldig, veldig smart. Nice, da får søvformen her, den er da ferdig, og sånn ble den ganske så fornøyd egentlig på hvordan den var, og så har vi også satt opp en liten sånn brønn her, den gjør jeg litt i mellomtida, og så har vi selvfølgelig også kuefarmen, det skjer en stor forskjell her, at brua her blir tykkere enn den ble på kuefarmen, men her i alle fall, her ser dere, her har det kommet masse kua, og det er akkurat det jeg ønsker, det er akkurat det jeg digger her. Tusen takk for at du så videoen, husk å abonnere på kanalen og like videoen her, eller så kan du klikke der, eller der. Skal du klikke? Ok, jeg venter. Kanskje du kan følge meg på Instagram? Jeg heter Nora Vinner. Det samme gjør jeg på Snapchat. Linka er under utskrivelsen.